Det du kan være helt sikker på, som du ikke sikker på når du står i det øyeblikket, at det kommer til å bli annerledes. For du tror jo at sånn som jeg har det nå, kommer det til å være for alltid. Ergo, oppi hodet, dette orker jeg ikke mer. Det ikke sant, faktisk, i det hele tatt. Og det en liksom morsom myte som jeg føler lever litt mye der ute nå, om selvmord. Det veldig mye snakk om at det så irrasjonelt. Ikke sant? Hvis noen gjør det som har barn, eller som ditt, eller som aldri kunne tenke seg, så blir det sånn, å herregud, hvordan kunne det skje, eller hvordan kunne det ha blitt gjort, eller ikke gjort? Og så vi litt sånn, det gir egentlig masse mening, fordi i hodet så man ekstremt rasjonell. Når man i dette så man kanskje på sitt mest rasjonelle, men du rasjonell oppå et veldig subjektivt kunnskapsgrunnlag. Tør å utfordre den subjektive sausen. Der skjer det mye spennende. Og da ta med deg den tanken om at hvis du skal være 100% sikker på noe, for vi kjenner jo ikke din situasjon, så hva om det blir bedre eller dårlig, det vet vi ikke, men det kommer til å bli annerledes. Og det fascinerende hvor motiverende det for da blir du sånn, åja, men ok, men da prøver vi litt til, ikke sant? For da finner vi ut av hva som blir annerledes, da kommer nysgjerrigheten litt inn. Det tror jeg vil hjelpe veldig mange, og som du sa, det å passe på at når du først åpner deg, at ikke gi opp hvis det ikke helt ble hørt eller mørkt. Jeg prøvde å åpne meg mange ganger, og så følte jeg ikke at jeg ble hørt, så jeg lukket bare døra med en gang, spesielt hvis du kanskje aldri har gjort det før, eller mangler roer, eller føler deg litt klønete. Men husk også at de har heller kanskje aldri hørt deg snakke sånn, så det også litt urealistisk å tenke at de skal forstå med en gang, ref det du sa i sted, men kunne jo aldri tenkt det om meg, så da må du være litt tydelig da, for at noen skal skjønne at nå mener Jimmy alvor. Og så jo fagpersoner og alle disse tingene også alternativer man kan liksom bygge videre på, men pass på at du ikke sitter med deg alene, for da blir den subjektive sausen ikke utfordret, og det farlig. Du lytter til Snakk med Silje. Hei, jeg heter Silje Skjevig. Podcasten min Snakk med Silje omhandler alle slags tema hvor gjestene mine bringer med seg spennende perspektiver som jeg ønsker å forstå bedre. Målet med podcasten å utvide ytringsrommet, bringe folk nærmere hverandre, redusere stigma og med dette bidra til at de blir litt mindre dømmende når det kommer til ulike tema innen helse, politikk, psykologi og samfunn. Som psykologspesialist jeg spesielt opptatt av følelser og samfunnspsykologi. Jeg ønsker å gi rom til perspektiver som i liten grad slipper til i det offentlige ordskiftet, slik at flere kan utvide sin horisont og danne seg egne meninger basert på det personen sier selv, fremfor å basere det på andres fremstilling. Dermed inviterer jeg gjerne gjester jeg uenig med. Jeg setter pris på alle som velger å støtte podcasten min økonomisk. Dette kan du gjøre både via faste månedlige trekk i PayPal, ved hjelp av Bitcoin, eller vipse til 806513. Du finner mer informasjon i beskrivelsen av episoden. Tusen takk for all støtte. Velkommen, Jimmy Westerheim. Du jo grunnleggeren av The Human Aspect, og har jo en veldig populær og anerkjent podcast som heter Hverdagssyken. Så kanskje du bare kan fortelle litt om hvem du, og hva var det som gjorde at du kom i gang med både The Human Aspect og den kule podcasten du har dratt i gang? Det korte spørsmålet, altså. Nå har du tid til å drikke kaffen. Nå har du tid til å drikke kaffen. Jo, nei, det korte svaret selvfølgelig jo at det henger sammen med mitt eget liv, selvsagt, og at man starter jo ikke noe sånt som, altså The Human Aspect står jo bak livserfaringsbiblioteket, som bygger på digitale intervjuer av folk som forteller om sin tøffeste utfordring, veien gjennom det og hva de har lært. Så ergo, jeg brenner jo veldig for og har opplevd selv da, å stå i tøffe utfordringer og kanskje følt at ikke det var noe naturlig steg fra den livskrisen til fagperson, ikke sant? Du som psykolog, og så står man litt sånn i en sånn livskrise, og I hvert fall for meg da, hvis jeg hopper rett inn I historien min, hvor livskrisen var veldig stor, så var jeg ekspert, jobbet internasjonalt I shipping, jobbet for Fredriksen-systemet, og hadde kloret meg oppover I 6-7 år, og hadde havnet da I Singapore, ikke sant? Kjempestort for en kar som egentlig kommer fra et lite sted på bygda, ikke sant? På Hurum. Og så står man plutselig der,
sitter på sykehuset, jeg hadde knust en skive i ryggen, og skulle nå bli hasteoperert, og får begge identitetene mine rett i huet. Personidentiteten min var toppidrett og idrett, selv om jeg jobbet i shipping, så var det liksom kanskje det jeg brant for da. Og jeg fikk beskjed om at du kan aldri drive med toppidrett igjen, for jeg hadde kuttet mye av nervene til høyre beinet, så det var en alvorlig skade. Og så sa de også litt sånn, ja, kontorarbeid og tilbake til det kan bli utfordrende, på en måte. Det kommer til å gå, men blir utfordrende. Og da mistet jeg den profesjonelle identiteten i huet mitt også. Du som fagperson skjønner jo sikkert at når du mister begge de to, så sto jeg i Singapore og satt i leiligheten sånn. Hvem er jeg nå? Altså, dette er jo det jeg har bygd opp hele livet. Aner ikke hvem jeg er. Jeg hadde liksom ikke jobbet nok med den sunne selvverdien om å være bare fordi jeg er da. Den hadde jeg ikke. Jeg var liksom prestasjoner. Og klassisk high achiever som hadde kloret meg opp fra det andre tøffeste punktet i mitt liv da. Som var når jeg var 13 år. Og det var typisk som for mange, vokste opp, følt meg utenfor, mye mobba. Min familie kommer egentlig fra Trondheim, og hadde flyttet ned dit, fordi bestefar og de rundt hadde slitt med alkohol, og spesielt han hadde vært veldig voldelig da. Så bestemor tok med seg mamma og tante, og onkel etter hvert kom ned også til Hurum. Så jeg vokser opp der, og føler på masse utenforskap, mobbing, og når jeg blir 13 år, så hadde jeg da stått tøft i det. Min egen biologiske far, som aldri var fast del av livet mitt, sleit også med alkohol og rus. Jeg hadde opplevd mye der i helgene. Og så ble mamma syk på toppen av det hele, som på en måte blir sånn typisk sånn toppen av kransekaka-stemning. Og da, som jeg snakker mye om da, så var det jo første gang hvor jeg hadde veldig alvorlige selvmordstanker, og hvor jeg gjennomførte et forsøk da. Og endte jo opp med, midt oppi den energien der, og overleve med flaks, på en måte. Da du var 13? Ja. Og det var da idrett ble viktig. Derfor den identiteten var så sterk. For når jeg kom ut av det, så ble jeg sånn veldig fokusert. Det var ingen som fikk vite om dette før jeg var 30, når mitt intervju kom i Human Aspect. Og da ble det sånn, ok, hvilke arenaer har jeg nå? Nå må jeg ta tak i livet mitt da, i gåsetegn, og passe på at ikke jeg følte at alle andre var de som styrte om jeg hadde det bra eller ikke. Det var jo det som var narrativet, at jeg orket ikke mer av alt dette andre som ikke så eller hørte meg i min kontekst da. Selv om jeg hadde fine folk rundt meg som jeg var glad i meg, sånn, det var jo ikke det det handlet om. Det handlet jo om at du prøvde å si fra om mobbinga, du prøvde å si fra om annerledesheten, du drikker ikke alkohol fordi faren din står i det, så da er du enda rarere, og så synes du føler sånn, det er jo ikke noe plass til meg her, ikke sant? Det var følelsen, det var ikke at ingen elsket meg, det var ikke følelsen. Og når jeg kom ut av det, så ble det sånn, ok, idrett, hvis jeg er god på det nå, så kan jeg komme inn på idrettslinja. Og idrett er jo sånn, jeg hadde jo litt atletisk utgangspunkt, og med masse ADHD-energi og litt frustrasjon, så har du mye å jobbe med da, i idretten, så jeg tenkte, ok, er jeg god på det? Kan jeg komme inn på idrettslinja og flytte til Drammen, vekk fra problemene, ikke sant? Så da ble jeg plutselig veldig god på skolen, og veldig god i idrett, steg for steg, og kom inn der. Og den korte versjonen av historien er at da begynner en helt annen sti, som til slutt da ender med toppidrett som privat identitet, og shipping som kom litt som et alternativ for den akademiske da, for jeg hadde blitt fortalt hele livet at du må ha utdanning, ikke sant? Det er da du kan komme deg ut av den situasjonen som vi står i, hvor vi var en litt mer sånn lavere arbeiderklassefamilie da, som sto i den energien. Spesielt når mamma også ble ufør i tillegg, med hennes møte med det vi i dag vet som endometriose og kvinnehelse, men det var jo ikke så kjent, så hennes møte med det på en måte ble veldig problematisk da, som førte til det med ufør. Og plutselig da så sitter jeg i Singapore, som jeg sier, og disse to i hodet. Og det som skjer etter det, det er jo da at jeg må ha noe dypere motivasjon. Jeg står der, men igjen da sitter i en fancy leilighet, 14 år siden sist jeg hadde en følelse av at det ikke var plass til meg. Men denne gangen så er man jo en folk ser opp til. Man er 28 år, 27-28 år, man føler seg som en stor, sterk mann, ikke sant? Og så kjenner du igjen den følelsen av at, men hvis jeg ikke vet hvem jeg er, uten av disse tingene, orker jeg det her igjen, liksom? Nå hadde jeg brukt 14 år på å bygge opp noe som føltes bra, og så er det ingenting.
Så da fikk jeg de samme følelsene og energien igjen, og jeg ble veldig sånn offerenergi. Følte ikke bedriften forsto meg, startet på en måte en liten kamp der, fikk ut frustrasjoner der, snakket jo ikke noe særlig med de andre rundt meg, og ble sittende mye alene da, i den energien. Og familie og venner kunne jo ikke komme heller, og jeg sa jo til de at ja, det går greit, ikke tenk på det, ikke sant. Ja, det vil ikke være en byrde for de. Og visste også innerst inne at det er ikke så mange av de som hadde råd til å komme allikevel, ikke sant? Da måtte kanskje jeg hjelpe til, eller hadde de visst hvor alvorlig det var, så selvfølgelig hadde de fått det til. Men det var jo ikke på bordet for noen av de rundt meg, hvor alvorlig det var. Og den fysiske biten, det var jeg jo god på. Så det å trene 3 ganger om dagen, behandling, altså, ikke tenk på det, jeg har holdt på med hele livet. Men det var det psykologiske da, det emosjonelle. Det høres jo ut som at grunnmuren kanskje ikke var helt på plass da, den selvfølelsen i bånd. Så du var jo egentlig en sånn typisk kandidat for det man kaller sånn lyn fra klar himmel-selvmord da, hvor ingen skjønner noen ting, fordi alt gikk jo bra, du hadde gode venner, du var en bra fyr, du presterte på alle arenaer i livet, og det var ingenting som skulle tilsi at du skulle sitte der med den følelsen på innsiden. Det er jo ingen rundt deg som visste om det høres ut som da. Nei. Det er som jeg pleier å si da, som er mitt bilde på det, så kan du spe på som spesialist i feltet, men det jeg pleier å si er at jeg følte at mitt selvverd og mine prestasjoner var helt sammensveisa. Så hvis jeg gjorde det bra, hvis prestasjonene var gode, og det ble speilet fra verden at nå er det bra, selv om jeg hadde alltid høyere forventninger enn det verden speiler uansett, men allikevel, da virket jeg nok, som du sier, som han som fikk til alt, den som var på plass i seg selv, som var trygg i seg selv, og liksom var en du tenkte, som du sier, aldri i verden kunne vært noe i sånn energi. Men med en gang det var noe, om det så var bitte litt konstruktiv kritikk på en måte, så var det helt katastrofe, for jeg hadde ikke noe sånn mellomlag, hvor jeg landet og bare, ok, det var en dårlig dag. Vi prøver igjen i morgen. Nei. Da var jeg ubrukelig inn i mitt eget hue. Steinhard dialog inn i hodet, som blir jo veldig hardt. Og når du da mister de 2 arenaene som har holdt deg i live da, fra dette manglende selvverdet, som du sier, denne manglende første etasje, som er den sunne, så er det enten høyt oppe, rett i kjelleren, høyt oppe, rett i kjelleren, høyt oppe, rett i kjelleren, og fryktelig intenst å leve sånn, og da føler du jo hele tiden at du må gjøre noe, så jeg fylte jo på med nye ting hele tiden, og forklaringen min var jo, men jeg er jo han ADHD-karen, så masse energi, ikke tenk på det. Ja, og så høres det ut som at du bygde selvfølelsen din litt som et sånn korthus da, sånn at hver gang du presterte noe, så fikk du liksom 2 nye sånne Nydelig korthus, Silje. Ikke sant? Det var vakkert. Kjempestort, og så faller ett kort ut da, så bare raser alt, ikke sant? Og du bare, what the fuck, jeg er ikke verdt en dritt, jeg. Jeg er bare en byrde, jeg har ingenting å komme med, liksom, når jeg ikke har alt det her på plass da, den slags fasaden, kan man kanskje kalle det? Ja. Og det verste med det hele da, det er jo at de menneskene som er glad i deg, som er rundt deg, de når jo ikke til, ikke sant? Fordi når det korthuset som du sier er der, så hjelper ikke at du sier at du er glad i meg, eller du sier at bra jobba, eller liksom gi meg noe småkorn, som jeg sier, fordi mine forventninger til meg selv er så høye at den type tilbakemelding funker ikke. Enten så fikk du til dette enorme og er fornøyd med korthuset ditt, eller så er det ingenting. Det tror jeg er det mange glemmer da, med mange av de vi mister til selvmord, ikke sant? Nå mistet vi jo igjen de siste par årene, så vi mistet over 700, og alt for mange, men mange av de er noen av disse her menneskene. Hva? Kunne ikke se det for meg. De får jo til alt, de har jo livet, ikke sant? Og det er nok mye av det du sier, at det er noe inni dem som driver dem til disse prestasjonene, som er egentlig en fantastisk superkraft. Men når du underbevisst, sånn som jeg ikke var klar over, at det lå en demon inni der, nå er jeg jo klar over den demonen, så nå kan jeg bruke den superkraften. Men jeg er fortsatt bevisst når det får slagside, på en måte. Og den krisen der da, gjorde jo at jeg har fått jobbet mye med det, men det som var vendepunktet der da, som for å svare på spørsmålet ditt, jeg sa at du hadde god tid til å drikke kaffen din. Ja. Det var da at jeg måtte ha noe dypere motivasjon, og det kunne ikke bare være å komme tilbake til shipping. Med all respekt for shippingjobben, jeg er utrolig takknemlig og har lært enormt mye, fikk masse ansvar, men jeg trengte noe mer. Og da ble det litt sånn, ok,
1,5 år recovery det jeg måtte inn i her, og tenkte jeg, Leger uten grenser, spennende, hadde hørt mye om det, reise rundt i verden, se land som du aldri før tenkte du kunne komme til, men også de hadde behov for mine ferdigheter da. Så det jo 50% som ikke-medisinsk, som jobber i Leger uten grenser, som de som drifter selvfølgelig sykehusene, og logistikk og admin og alt det der. Så jeg var jo da på supply- og logistikksiden da. Og da plutselig fikk jeg en sånn liten spark igjen, og klarte å ta den recoveryen, og så forsvant litt den demonen på en måte, uten at jeg adresserte det sånn direkte. Men jeg hadde noen refleksjoner rundt at jeg skjønte at, oi, faren min ligger under der biologiske, selv om han jeg kaller pappa, som har vært der siden jeg var 1 år, han har jo alltid vært der, men det var fortsatt noe uforløst med han andre da. Så da var jeg litt i prosess med det, fikk tilgitt han og lagt det litt sunnere i boks, sånn som du hjelper folk med. Og så var det Leger uten grenser. Drar dit på nytt oppdrag, da tror jeg fort at du blir bitt litt av samme basillen igjen. Det kult, det farlig, det spennende, det en stor challenge. Jeg var mye yngre igjen enn de andre, jeg var jo 10 år yngre enn neste mann i shippingbransjen nå. Og da plutselig lener jeg inn i det igjen, og jeg var i Afghanistan på første oppdrag. Selvfølgelig kjempekrevende, men også kjempespennende. Og fikk utfordret masse narrativer, mye av de temaene du snakker om, med at man har sett om alle disse superheltene fra USA på filmer når du vokste opp, og så var jo jeg der under Kunduz-bombingen av sykehuset. Så jeg var eneste nordmann som var der da, og da opplevde jo vi at amerikanerne bomba sykehuset. Nå føles jo det ut som everyday news, men det var jo ikke det. Dette her var jo i 2013. Ja, de var jo de reddende heltene, var det ikke det? Det var jo det du hadde blitt fortalt. Jeg skjønte at ikke det var hele sannheten, altså det ikke det jeg sier, men selvfølgelig var det en sterk underbevisst driver. Jeg også hadde sett alle disse filmene med Navy Seals og ditt og datt og tjohei, ikke sant? Og så plutselig står du der, og så blir kollegaene dine drept. Jeg skulle egentlig ha vært der, det kjempeemosjonelt vanskelig, 43 mennesker vi mister, fullstendig kaos. Og vi vet at vi ringer dem etter 30 minutter, og så bomber de 30 minutter til. Så det var en feil. Vi trodde, det ingen som tror på, ikke sant, som har vært der. For det ikke sant. Og måten det ble gjort på også, sykehuset hadde jo en operativ del, så hadde det et sted hvor menneskene sov. Eneste som ble bomba var den operative del. Hva betyr det? Mindre folk dør. Du kan ikke starte sykehuset igjen i morgen. Det kommer til å ta flere måneder å bygge opp. Det visste de. Fordi det hadde brytt ut krig i det området her, og amerikanerne hadde blitt presset ut. Alle andre stakk av, ikke sant? Røde Kors og WHO og FN og hele gjengen. Det eneste som var igjen, Leger uten grenser. Dette jo de litt kjent for, å drifte sykehus når det midt i sånne situasjoner, men de har også alltid da vært beskyttet. Og det jeg trodde på, var for mamma ikke fengslet meg før jeg dro på en måte. Fordi at hun trodde at jeg kom til å være trygg da, under de reglene som liksom skal være i krig da. Men det stemte jo ikke. Så når man da opplever sånn brudd på det her, så skjønner man jo at verden ordentlig skitten, og så skjønner du at krig fienden. Det ikke noe som heter fienden, på en måte. Det ikke noe som slemme eller snille, det ikke noe superhelter eller villains i krig. Krig villen. Alle andre bare med på dette her. Og så kommer han på hvem side du står på, og hvem du heier på en måte, i form av hvem som defineres som det og det andre. Og da får du også en stor sannhet brutt som vi trygg. Det var vi jo ikke. Nå det helt motsatt, vi var bomba fordi vi var et sykehus. Så da, naturlig nok, var det naturlig for dem å spørre alle sammen, kan dere være her? Og så expatsene, vi som kom fra andre land, vi var jo litt sånn, shit, vi trygge, vi ikke trygge? Og så sendte vi ut en undersøkelse til alle nasjonalt ansatte, 2900 stykker, og spurte, ønsker dere å fortsette? Og da fikk jeg meg en bra, hard aha-opplevelse. Litt sånn gåsehud når man forteller om det. Alle sammen, 100% av 2900 mennesker sa, vi skal fortsette. Og så plutselig så slår det deg at dette jo everyday for dem. Om folk dør på sykehuset vårt, eller om folk dør i trafikken, hvor det var mye ulykker og skyting og sånn, eller om de dør i andre områder. De bryr seg jo ikke om det. Det har vært krig i Afghanistan siden besteforeldrene deres var født.
Men så sitter du som den privilegerte personen som kommer på besøk i gåsetegn og vurderer om det er farlig eller ikke farlig, og plutselig skal bry deg mer om det var fordi at det var ditt sykehus som denne tilfeldigvis ble bomba. Da skjønner du hvor privilegert du er. Og da var det jo umulig for meg å dra hjem, selvfølgelig, i en sånn type kontekst. Og man følte en enorm sånn fellesskapsfølelse, da, hvor man selvfølgelig også sørget for at man var trygg, da, så trygg man kan være. Og da fikk vi jo et kriseteam på besøk, med psykologer og eksperter, da, som skulle hjelpe oss med å håndtere dette her. Og hva sa de? Surprise, surprise. Vær åpen, snakk om det med hverandre, vær forsiktig med alkohol og de tingene der, spesielt nå i ukene som kommer, og prøv å på en måte håndtere disse utfordringene så godt dere kan, og trene litt og spise sunt så dere får sove, ikke sant? Det å kunne få traumer og sånn på kvelden. Var det noen som gjorde det, tror du? Tror ikke det. Nei, føltes ikke sånn i hvert fall, det er sikkert noen som gjorde det, men det føltes ikke som det var noen som gjorde det, og da slo det meg sånn, jeg trodde det var jeg som sleit med å snakke om ting. For jeg har alltid vært han hobbypsykologen, jeg har vært han rare, jeg ble mobba for å være for feminin når jeg var ung. Så jeg var jo han som hadde masse jentevenner og alltid snakket om følelser og tøffe ting og dype ting. Det var at jeg delte ikke andre veien. Jeg var flink til å lytte. Så jeg trodde ikke dette var et samfunnsproblem. Det hadde ikke jeg fått med meg. Og da ble jeg veldig sånn, hvorfor det? Hvorfor er det så vanskelig? Jeg ble jo direkte fortalt av eksperter hva vi skal gjøre, og så gjør vi det ikke allikevel. Det gir jo ingen mening i mitt litt mer logisk orienterte hode. Og da startet tanken om human aspect, for jeg tilbake til det jeg startet med å si, jeg følte at det var noe som manglet. Det var jo tydeligvis ikke nok da, at vi fikk eksperter foran oss som fortalte oss hva vi skulle gjøre. Det må noe mer til. Og da tenkte jeg sånn, jeg har jo alltid likt film som en historiefortelling, ref ADHD, så det er mye fine bøker bak der, men jeg hadde ikke lest dem. Så da tenkte jeg sånn, kanskje jeg skal lage et bibliotek hvor vi intervjuer mennesker som har stått i noe tøft, men som nå er ute av det, som kan fortelle meg hvordan de fikk til det, og som kan reflektere litt over reisen, og kanskje inspirere meg litt til å ta tak i et par ting da. Kanskje det motiverer meg mer enn å høre noen eksperter fortelle om hva som er fasitsvaret i gåsetegn. Så der startet vi Human Aspect, og så summa det bitte litt inn i huet mitt i 7-8 måneder til. Og så startet jeg det og gikk på gata i Oslo da i 2016. Man er ikke så redd når man har ADHD, vet du, så det er jo en fordel. Så jeg tok med en kamera og snakket med random strangers på gata og spurte, kan ikke du bare fortelle meg om det tøffeste du har opplevd noen gang? Til en Instagram-konto med to likes, mamma og meg selv. Er ikke det hyggelig? Og de bare, jo, ok, vi kjører på. Så det var starten på Human Aspect da, i 2016, og hvordan det henger veldig sammen med min egen historie da. Så det er jo 10 år siden da, nå, og snart i hvert fall. 2026 blir 10-årsjubileum, så vi er inne i vårt 10. år, det er ganske sykt å tenke på. Ja, men det er veldig inspirerende å høre på alt det her, den reisen du har vært med på, og det som har gitt deg inspirasjon til å starte noe så viktig og så bra da. Og før vi går videre så vil jeg gjerne bare si det, ikke sant? Det er typisk at sånne fagpersoner som meg sier det, men hvis du kjenner at det er triggende når Jimmy forteller her om sine selvmordstanker og sånn, så vær så snill, ikke gå med de tankene alene. Du kan ringe 116 123 eller gå inn på sidemedord.no. Men bare sånn for å minne på det, altså, vi ser jo her, du er jo et godt eksempel på en som har hatt disse tankene til og med har forsøkt å ta livet ditt, som nå har et fantastisk liv, så det er litt den der, det er jo en inspirasjon forhåpentligvis for alle de som sitter der og er på bånd da, at det er mulig, det blir bedre hvis du bare tillater folk å hjelpe deg, og ikke sitter alene med det, sånn som du gjorde da, så du kan i hvert fall være helt sikker på at det blir annerledes. For det er noen ganger vi har så behov for å si at det blir bedre også. Det du kan være helt sikker på, som du ikke er sikker på når du står i det øyeblikket, er at det kommer til å bli annerledes. For du tror jo at sånn som jeg har det nå, kommer det til å være for alltid. Ergo, oppi hodet, dette orker jeg ikke mer. Ikke sant? Men det du vet, eller det vi vet, sånn som vi er helt enige om, det trenger vi hverken forskere eller fagpersoner, det er faktisk en sannhet. Det kommer til å bli annerledes. Den følelsen du har nå kommer ikke til å være konstant, for det er ikke mulig for oss mennesker. Så hvis du
kanskje ikke engang tro på at det kommer til å bli bedre. Vær i hvert fall helt sikker på at det kommer til å bli annerledes, og det betyr at det kommer til å være litt bedre, kanskje til og med til å bli litt verre, og kommer til å bli litt bedre. Men da må du slippe den sannheten om at sånn her kommer til å være for alltid, for det ikke sant, faktisk, i det hele tatt. Og det en liksom morsom myte som jeg føler lever litt mye der ute nå, om selvmord. Og det at det veldig mye snakk om at det så irrasjonelt. Ikke sant? Hvis noen gjør det som har barn, eller som ditt, eller som aldri kunne tenke seg, så blir det sånn, å herregud, hvordan kunne det skje, eller hvordan kunne det ha blitt gjort, eller ikke gjort? Og så vi litt sånn, det gir egentlig masse mening, fordi i hodet så man ekstremt rasjonell. Når man i dette, så man kanskje på sitt mest rasjonelle, men du rasjonell oppå et veldig subjektivt kunnskapsgrunnlag. Fordi sånn som jeg føler det inni meg, det det jeg rasjonelt prøver å finne ut hva jeg skal gjøre utifra. Det der det skurrer. Så når man sier at man så irrasjonell, så bommer man. Da treffer du ikke de som står i den energien, for de føler seg som Sherlock Holmes i klarhet, på en måte. Men de glemmer at det bygd opp på da denne subjektive sausen, da. Så til alle dere som står i den energien, så tør å utfordre den subjektive sausen. For der skjer det mye spennende. Og da ta med deg den tanken om at hvis du skal være 100% sikker på noe, for vi kjenner jo ikke din situasjon, så hva om det blir bedre eller dårlig, det vet vi ikke, men det kommer til å bli annerledes. Og det fascinerende hvor motiverende det for da blir du sånn, åja, ja, men ok, men da prøver vi litt til, ikke sant? For da finner vi ut av hva som blir annerledes, da kommer nysgjerrigheten litt inn. Det tror jeg vil hjelpe veldig mange, og som du sa, det å passe på at når du først åpner deg, at ikke gi opp hvis det ikke helt ble hørt eller mørkt. Jeg prøvde å åpne meg mange ganger, og så følte jeg ikke at jeg ble hørt, så jeg lukket bare døra med en gang, spesielt hvis du kanskje aldri har gjort det før, eller mangler ord, eller føler deg litt klønete. Men husk også at de har heller kanskje aldri hørt deg snakke sånn, så det også litt urealistisk å tenke at de skal forstå med en gang, ref det du sa i sted, men kunne jo aldri tenkt det om meg, så da må du være litt tydelig da, for at noen skal skjønne at nå mener Jimmy alvor. Nå det ikke bare at han synes det litt kjipt at han har fått ryggskade. Så hold ut i å prøve å åpne deg, tror jeg også litt fint å si. Og da hjelper det kanskje ikke med en 8 minutters samtale, da, som Verdensdagen prøvde seg på her en stund. Men man må ha en 8 minutters samtale kanskje hver dag, til man kommer til poenget, som at det litt vanskeligere enn det jeg kanskje klarer å sette ord på. Da tror jeg vi kommer langt. Og så jo fagpersoner og alle disse tingene også alternativer man kan liksom bygge videre på, men pass på at du ikke sitter med det alene, for da blir den subjektive sausen ikke utfordret, og det farlig. Nei, for man får jo et slags sånn tunnelsyn, ikke sant, hvor liksom selvmord blir løsningen på alle problemene, og da det jo ikke rart, som du sier, ikke sant, at det på en måte ser helt flott og fantastisk ut, og så har du på deg sånne skylapper, hvor du ikke ser, som du sier, mulighetene for at ting kan endre seg, ting trenger ikke å se ut som det gjør akkurat nå, men når du sitter i den følelsen, så kjennes det ut som at det aldri skal gå over, og som at du skal ha det sånn resten av livet, og det som du sier, det jo ikke sant. Men tilbake til deg da du var 13, eller kanskje lenger tilbake, altså, når du nå som den voksne deg ser tilbake på det, hva det som gjorde da at du opplevde å ikke ha noe særlig verdi? For det var, hvis jeg har forstått det riktig, så var det kanskje litt det handlet om? Det var at jeg følte at det var ikke plass til meg, til den jeg var. Og som jeg sa, den jeg var da, den gangen, var nok en gutt som sto litt i begge energier. Jeg var ikke den stereotype gutten på den lille bygda jeg kom fra, som bare skulle på en måte skrike og være tøff og slite på skolen og være fysisk. Jeg var også en som syntes det var interessant å kjenne på følelsesspektret. Jeg hadde jo kommet litt skjevt inn i verden med en far som ikke ville ha noe med meg å gjøre, og så hadde jeg plutselig fått en stefar som ville ha noe med meg å gjøre, så liksom det positive og negative ble spilt inn, men det var veldig store ting som du må forholde deg til. Så var det en bestefar som ikke nødvendigvis ville ha noe med deg å gjøre, eller som var for hard, og så blir det liksom litt mange sånne arenaer som avviser, tar imot, avviser, og så skjønner du ikke helt hva det dreier seg om. Hvorfor ble jeg avvist, og hvorfor ble jeg tatt imot? Jeg skjønte jo ikke logikken her.
Så Nei, for selv om barn tar jo det veldig personlig, da, ikke sant? Ja. Så at det handler om deg. Selv om pappaen din, han biologiske, kanskje ikke kjente deg litt engang, og det handler jo ikke om deg i det hele tatt, det handler jo selvfølgelig om han. Men som barn så vet man jo ikke det, man tar det jo personlig, man tenker at det er meg det er noe galt med, liksom. Pappa vil ikke ha noe med meg å gjøre, og så tenker jeg det at det er undervurdert hvor viktig pappa er, uansett hvor dårlig pappa man har, eller hvem denne pappaen er, så er det noe med det der, den relasjonen da, uansett så er den så viktig da. Så er det viktig å snakke om det, og dette blir i etterpåklokskapens navn, ikke sant? Men det som blir vanskelig da, og som ble vanskelig for meg, som jeg tror mange andre opplever også, ikke sant? Da hadde jeg jo fått en pappa, som var helt nydelig, som tok meg imot, og som Du hadde er jo en min farsfigur pappa. som var ålreit, liksom. Og han er min pappa, det kommer han alltid til å være. Og så blir litt sånn utfordringen da at søsteren min som kom inn i dette her, som har sin mamma og pappa hjemme, ikke sant? De er hjemme, familien er good, de holder sammen, det er kjærlighet, det er all is good. Jeg vokser opp i samme familie, men ikke med samme kontekst inni hodet mitt. For jeg har jo en til, og han er ikke good. Så selv om jeg begynte å være hos han i helgene, så var det fortsatt ikke good. Han sleit med rusen, alkoholen fortsatt, opplevde ting du ikke burde oppleve, ikke sant? Bare med den manglende, kunne holde ordet sitt, plutselig er jeg beruset, vekte meg på natta, plutselig ikke sant, skjedde ting, kom ikke hjem, altså. Sånn utrygghet da, virkelig. Sterk utrygghet, og så liksom, etter hvert liksom psykologiske på en måte, situasjoner som du ikke skal oppleve, og psykologiske liksom, abuse da, på en måte, som blir i dette her. Og at du skulle komme til konfirmasjonen, og så kommer du 2 dager etterpå med gaver, og så liksom. Ting som du ikke burde ta med deg. Og som jeg sa, plutselig så, hans far igjen bodde jo bare i nabobygda. Mens min far bodde på andre siden av fjorden, på en måte. Han så jeg ikke i butikken, på en måte. Og etter at bestemor døde av kreften jeg var liten, som var en som embracet meg da, selv om faren min ikke gjorde det. Var det mammaen til pappaen din? Mammaen hans, ja. Og da plutselig ble bestefaren såpass drukna i sorg at han ville ikke ha noe med noen å gjøre heller. Så da hadde du blitt avvist av en til, uten at du har gjort noen ting, ikke sant? Og nå er man plutselig kanskje 11 da, når hun døde. Så nå var det litt mange her. Og så faren til mamma også, som var jo han de flykta fra da, som hadde sine problemer når du var og besøkte han. Det eneste som ble speilet tilbake da, at du måtte være steintøff og kul og spise løk rett på brødskiva og liksom. Han var trønder, så det var derfor jeg la om. Men det passet jo ikke meg igjen, som jeg sa. Jeg hadde denne dualismen som kanskje er mye mer populært nå da, at menn skal være litt i kontakt med 2 sider, som gjorde at det var ikke plass til meg på skolen. Jeg ble mobba når jeg prøvde å være dualistisk der. Jeg ble rejecta av noen i familien, og ble anerkjent av andre. Jeg skjønte ingenting, var kjempeforvirret. Ja, ikke sant? Så du ble jo forlatt av personer som var viktige for deg i livet ditt. Og embrace av andre som var viktige i livet mitt. Så igjen, det gjør det jo nesten enda verre. Jeg skjønte jo at, og jeg ble fortalt også, at jeg var heldig. Og deg som fagperson, når du blir fortalt hele tiden at du skal være heldig, sånn som mange med multikulturell bakgrunn eller fluktbakgrunn som kommer til Norge, blir hele tiden speilet at de skal være så heldige. Du er så heldig, fordi du har kommet til et land som ikke har krig, til et land ditt og et land datt. Ja, du skal være takknemlig liksom for det du har da. Ja, og så føler du ikke det. Nei. For mange av de savner jo hjemme. Jeg savnet noe annet, så du står plutselig i en følelse hvor du blir fornektet å føle det du føler. Og som voksen så kan du kanskje rasjonalisere og si samfunnet er idiot og jeg får lov å føle som jeg vil. Men som barn og som tenåring, jeg følte jo at jeg ikke fikk lov å føle, og da føler du ergo at du kan ikke dele det heller. De menneskene som speiler at du skal være heldig eller takknemlig, det er jo ikke de du går og snakker med og sier nei, du tar feil. Jeg er ikke takknemlig, jeg føler faktisk sorg eller savn. Og da kan man jo skamme seg litt for å ha de følelsene også da, og tenke at nei, men jeg får ikke lov til å ha det sånn, for jeg burde egentlig være takknemlig, jeg burde være glad. Og det er mange som er ganske sånn deprimerte også, som synes det er veldig vanskelig, men ja, men jeg har jo en familie som er glad i meg, jeg har en jobb jeg liker, og alt er egentlig tilrettelagt for at jeg skal være lykkelig og glad, men så er jeg ikke det, så blir det en sånn skam over det hele tatt kjenne på de følelsene, for at det er de følelsene feil, og det er det meg det er noe galt med, jeg har ikke rett til å ha det sånn da. Da føler du jo at du er malfunction. Det funker ikke som jeg skal. Disse tingene burde tilsi at jeg er takknemlig, eller burde være det. Jeg føler ikke takknemlighet.
som du sier, det noe gærent da. Det noe skurr i kablene på en måte. Og så sitter du igjen da, som 13-åring i tilfellet mitt, og som jeg sier, når mamma da ble syk, som gjør jo at hun måtte konsentrere seg om det, og familien litt rundt også måtte konsentrere seg om det. Det var alvorlig, i hvert fall i stund så trodde vi det var veldig alvorlig, og da mister du på en måte litt sånn siste oppmerksomheten, og da blir det jo litt vanskeligere hjemme også, ikke sant? Da blir det frustrasjon og frykt og ting fra henne som kanskje blir speilet mot en litt sånn kranglete tenåring som egentlig sliter masse. Og så ble det krangling mellom meg og mamma, og ikke sant, jeg følte meg veldig sånn, igjen tenåringer skal pushe litt fra, men da ble det igjen at du ikke bra nok, fordi jeg prøvde veldig godt å ikke være i veien, men så fikk jeg det ikke til, følte jeg da, ikke sant, men igjen i forhold til mange andre tenåringer, jeg var aldri ute, jeg drakk ikke alkohol, jeg snusa ikke, jeg røyka ikke, så jeg gjorde jo ingenting gærent, men allikevel så ble jeg møtt, og jeg emosjonelt opplevde som at jeg gjorde noe gærent hele tiden. Om det var at jeg glemte 3 brødsmuler selv om jeg hadde vasket hele benken, eller om at jeg hadde litt for høy lyd når jeg så film, eller... Og når du har det sånn inni deg, det som de kanskje ser på som småting, og en annen kompis min ikke brydde seg om, gikk jo rett inn i sjela mi, ikke sant? Se der, ja, du får ikke til. Det ikke bra nok, det ikke bra nok, det ikke bra nok. Og så fordi blir du du sår, kanskje da. ikke hadde den grunnmuren da, så de tingene som for andre ble litt sånn, ja, jeg bryr meg ikke om det ble veldig sånn, det tok du veldig inn da, følelsesmessig. Ja. Og da til slutt så koker det over til det jeg sa i sted, veldig subjektivt grunnlag på hvorfor logikken på toppen tilsier alle får det bedre uten meg. Det var jo det jeg tenkte. Alle får det bedre uten meg. Mamma får det bedre uten meg, da slipper hun å kjefte hele tiden på det som gjør det. Til og med bestemor, som på en måte virkelig var den som jeg var nærmest da, på den tiden der, og onkel også kanskje, som jeg var litt ekstra nærme på den tiden der, følte de får det bedre uten meg. Da trenger ikke onkel å måtte passe på meg i friminuttene, han var vaktmester på ungdomsskolen. Trenger ikke han passe på meg når jeg kommer. Det jo sikkert bare mas. Da trenger ikke bestemor å være bekymret. Og så finner du på sånne rare, igjen, veldig logiske grunner, men oppå et helt subjektivt grøt av et grunnlag. Og til slutt så blir bare sannheten, som du sier, som går på repeat, bedre uten meg. Og til slutt så begynner man da å fantasere og tenke ut, ikke sant, hva man skal gjøre, og så ender man opp med å gjøre noe da. Hvis man da har et ekstra emosjonelt øyeblikk, og det som utløser det, kan jo være småting. Det kan være en jente på skolen som du likte som, det husker jeg ikke, hva som utløste det. Men jeg bare husker den følelsen hvor man sitter der alene, og så bedre uten meg. Ja, og det jo det som veldig ofte står i selvmordsbrev. At dere bedre tjent uten meg, eller dere får det bedre uten meg. Selv barna da, ikke sant, som vi sier, eller kona, eller... Det har jo aldri handlet om at de ikke har vist kjærlighet eller vært kjærlig. Det handler om, som du sier, at den personen føler at de ikke får til det de ønsker å få til. De blir speilet som at ikke det plass, og da drukner man. Men hva det du hadde trengt da, tror du? Altså sånn, det jo veldig vanskelig å liksom vite hva behovet var jo å bli sett på mange måter, du ble jo mye overlatt til deg selv, men hvordan skal man da, hvis du skal gi noe råd til andre rundt da, som har en 13-åring som sliter, liksom, hva trenger den personen da, tror du? Altså, sånn Jeg tror det viktig å hvis vi sitter liksom igjen da, dette etterpåklokskapens navn, men hvis man ser tilbake på disse tingene, så det jo mange tegn her til, hvis du opplever at din far ikke til stede, og så har du kanskje søsken hvor familien sammensatt, eller motsatt at du vokser opp alene med mamma, eller, ikke sant, hvor det noe der som ikke følger det som kanskje den underbevisste forventningen, hvis du ser på popkultur eller drømmen da. Da det lurt å ikke underadressere det. Du trenger ikke å lage et problem av det heller, men når du begynner å se at barnet ditt agerer, at det skjer noe her, det noe som ikke som det skal, det noe som ulogisk for deg som foreldre når du ser på det, du burde ikke reagere så sterkt på noe. For eksempel da hvis du gir en korreksjon på rydding av rom eller hva det skal være der, ikke sant? Og så kommer det en veldig hard reaksjon. Utforsk det litt. For det veldig sjelden barn har overdrevne reaksjoner. Barn jo fantastisk intuitive. Så når de reagerer, så jo det mye sunnere enn oss voksne. De får jo faktisk uttrykk for følelsene sine. De bare har kanskje ikke funnet mange ord på det.
Men jeg føler veldig mange voksne litt for flinke til, og spesielt nå hvor vi alle har dårlig tid og løper rundt halen vår, så ser vi kanskje ikke barna så mye heller, til å bare, ja, men det går bra. Det bare en fase. Hvor mange ganger hører du ikke det? Ja, men det egentlig en fase. Nå utforsk det litt, uten å overproblematisere det, og tør da stille spørsmål. For hadde jeg blitt stilt spørsmål, og hvis de hadde kanskje passet på at ikke overdrevent fortelle et narrativ til barnet ditt, ikke si til barnet ditt at de skal være så fryktelig takknemlig. Takknemlighetsfølelse en genuin, autentisk følelse. Den skal komme den, som et resultat av noe. Det ikke noe du skal bli fortalt at du skal føle, det jo ikke sånn det funker. Så da tror jeg det hadde vært litt sunnere, og også da utforske de gode følelsene, for hvis du ser at barnet ditt sliter, men du ser at de smiler, hjelp til å forsterke det også. Og når du da skjønte at barna blir mobba eller utenfor, eller ikke sant, det også litt viktig å ta tak i på et eller annet vis. Det må man ta på alvor, fordi får det lov å fortsette for lenge, sånn som det gjerne gjør for mange av oss, i årevis, så kommer det til å sette ganske dype spor, som for noen går greit, og de kan håndtere som voksen, men for veldig, veldig, veldig mange, så blir det en litt sånn unødvendig ting som de må drasse med seg, og kanskje bruke 5-10 år da, på å rydde opp i når de blir voksen, som de ikke hadde trengt, hvis det ble håndtert litt mer. Så jeg tror mye ligger der, og hvis man liksom, det ultimate svaret tilbring tid med barnet ditt, for da vil det komme opp, tenker jeg. Det nok hovedproblemet i dag, at jeg tilbrakte ikke nok tid med foreldrene mine på den tiden her, fordi de strevde og gjorde sitt beste for å få ting til å gå rundt, til at det var naturlig at det kom opp. Ja, for hvis du hadde vært med en voksen da, som var åpen og nysgjerrig, og hadde tid og kapasitet til å ta imot det du eventuelt hadde da, fordi du hadde jo ikke ordene for dette her da du var 13, det det jo ingen 13-åringer som har. Ofte så trenger man jo å være såpass nysgjerrig at man spør om ting, og kanskje tilbyr noen ord, og så det lettere da for den 13-åringen å si at nei, det ikke sånn det og så kanskje komme med noe, enn at du bare forteller hvordan har du det liksom, så det ikke alltid så lett for de å komme med det på et eller annet vis, det bare sånn, men si hva du legger merke til, ikke sant? Nå ser jeg at nå fikk du en veldig sånn sterk reaksjon her, og jeg opplevde kanskje ikke at det var noen grunn til det, men hva handler dette om for deg, liksom? Hva skjer egentlig? Ikke sant? For det jo gjerne ting som kanskje har bygd seg opp, da, og når et barn liksom sint eller trassig, eller det mange voksne kanskje tenker at det litt sånn, nå det vanskelig, liksom. Det handler jo om noe, det jo noe som ligger under der, som ikke nødvendigvis handler om den situasjonen, eller det jo uttrykk for noe som du sier da, at der det et eller annet. Nå skjedde det noe, og så spørsmålet, hva handler dette om? Spesielt når det overreaksjon. Hvis du opplever det som en overreaksjon, så det noe. Ja. Det det jeg sier. Altså, barn har ikke overreaksjoner. Det et voksenord. Det noe vi har funnet på. Det betyr bare at du opplever situasjonen som ikke verdig for den reaksjonen du ser. Men du kommer jo inn i en situasjon, spesielt da hvor barna mest på skolen. Der får vi mye feedback, ikke sant? Fra lærere og ikke sant? Elevsamtaler og alt dette her. Jeg husker jo det som et mareritt. Jeg visste jo hva som kom til å skje, ikke sant? Og det lite sted i tillegg, så når du kommer så visste jeg at ok, nå blir det 5 minutter om hvor smart jeg i den forstand at potensialet der, men 40 minutter om hvor vanskelig jeg ikke sant? Det hele samtalen. Så sitter du der ved siden av og hører en voksen snakke til dine voksne om deg i tredje person, akkurat som at du ikke eksisterer. Det en absurd ubehagelig følelse å sitte der. Og du føler at det ingen rom for å forsvare deg. Det ikke tiden for å forsvare deg heller. Du vet jo at hvis jeg prøver å putte offerrolle-energi nå, eller motstand, så blir det jo verre, på en måte. Da kommer de mot å si, ja, se der, ikke sant, problembarnet, nå reagerer han, nå blir han sint, nå går han ut. Sånne ting som jeg kunne finne på å gjøre i klasserommet da, hvis jeg følte meg urettferdig behandlet, eller jeg følte andre var det. Så igjen, når du får den innsikten, husk at det kun et lite utsnitt fra en annen voksen person. Ikke ta det som sannhet, men bruk det som grunnlag til samtale. Spør da barnet ditt igjennom, du må ha en viss alder her da, men spør barnet ditt og si, jeg så kanskje at du reagerte litt på
når læreren din sa det her om deg? Hva var det som gjorde at du reagerte? Så kanskje at du følte det var litt urettferdig. Hva ligger bak det? Hva din side av saken? Bare det å skape en dialog rundt det, så kan det kanskje for eksempel dukke opp, nei, jeg blir egentlig mobba. Så, når jeg da så har jeg en energi inni meg som jeg ikke klarer å kontrollere. Så når læreren sier det, så mister jeg det. Og så handler det egentlig kanskje ikke om læreren i det hele tatt. Kanskje det handler om mobbingen, eller at du gruer deg til friminutt, ikke sant? Du prøver å få timen til å vare lenger, eller hva det er. Jeg endte opp med å lage masse kaos, fordi da ble jeg jo tatt inn. Satt på rektors kontor. Bedre å sitte der enn å være ute i friminuttet. Og tryggere det. Jeg sier ikke at jeg tenkte på dette bevisst når jeg var barn, men når jeg ser tilbake på det, så blir jeg sånn, det kan gi mening det. Ja, for det er det, for barn må jo bare gjøre det som funker for dem, og det er ikke alltid noen sånn veldig rasjonell tanke rundt det, og det er jo som man sier, ikke sant, en del barn som lager mye ablegøyer, og det er mye styr rundt. Det er jo en grunn til det, ikke sant? Og det handler jo ikke om at de ønsker å være vanskelig, det er jo aldri det. Det er jo noe med det å bli sett og anerkjent og likt, og liksom, de gjør det som funker der og da, og så er det jo ikke sånn at barn tenker liksom langsiktige konsekvenser av ting på samme måte som vi gjør. Det har vi jo ikke evnen til Nei. når man er barn. Og Ref, det du som også har turt å utfordre den medisinske modellen litt, da. Alle barn kan ikke ha ADHD. Ikke sant? På Island så er det vel 1 av 4 eller et eller annet sånt nå, som har diagnosen. Husk nå at det handler jo om symptomer, ikke sant? Hele grunnen til at alle disse diagnosene finnes er jo fordi at noen skulle koble de til enten mestringsstrategier i det kognitive verden, eller drugs som koster penger, medisiner. Så la oss tørre å, før vi som foreldre nå plasserer den merkelappen, for da får vi litt rettigheter og litt sånn lettere kart å håndtere. La oss passe på at du ikke gjør det på vegne av barnet ditt nå, og tør å utfordre det litt. Fokuser på symptomene. Hva er det som ligger her? Hva er denne uroen, manglende fokuset, overenergien, vanskeligheten med å håndtere følelser for eksempel, sånn som jeg hadde masse av? Det var ikke noe tvil i havet om at jeg passet inn i alle voksne med ADHD når jeg var barn. Og om jeg har det eller ikke, med eller uten diagnosen, er ikke så relevant, men jeg ble jo ikke møtt godt, uansett om jeg hadde den eller ikke. For det er jo det faktisk handler om in the end of the day. Og lenge før man burde prøve medisiner, så burde man i hvert fall ha prøvd de andre tingene, som er jo det som hjalp meg enormt når jeg overlevde det forsøket, og plutselig ble sånn, shit, hvis jeg skal inn på idrettslinja, så må jeg ha over 5,3 snitt. Det var ikke så lett, for meg. Så da tenkte jeg sånn, ok, da må jeg finne ut av dette her. Og denne prosessen gjorde jeg alene. Nå sier jeg ikke at alle skal måtte ha høyt snitt, men poenget var at jeg forbedret meg veldig. Og det kan alle gjøre, uansett om de starter på 2 i snitt og skal opp til 3,5 eller 4, ikke sant? Og da ble jeg sånn, hvis jeg sitter bak, som var der jeg satt, for jeg var en av de kule, ikke sant, som lagde bråk og kaos, så får jeg ikke med meg noen ting. Igjen, ADHD-trekk, fordi alt som skjer av energi rundt deg, klarer du ikke å stenge ut sånn som andre som har litt sånn, kan zoome inn på hva læreren sier. Så jeg må sitte foran. Satt jeg foran, så klarte jeg å få med hva læreren sa, uten å bli forstyrret. Fint, steg 1. Jeg var sånn, jeg klarer ikke å lese disse bøkene, uansett hvor mye jeg får kjeft eller ikke hjemme, til å lese de, men jeg er veldig god til å skrive og lytte samtidig. Igjen, en trait av ADHD. Så jeg satt og lagde notater, tittet ikke nødvendigvis masse på læreren, etter hvert begynte læreren å skjønne det også, for jeg fikk gode karakterer, så kjeftet jeg ikke på meg lenger, for at jeg ikke tittet på dem. Og så skrev jeg notater. Fordi da lærte jeg jo. Da trengte jeg ikke å lese boka. Da kunne jeg slå opp i boka, hvis det var småting jeg måtte liksom plassere, men jeg hadde aldri klart å lese liksom kapitler på kapitler, det var jeg ikke i stand til, klarte ikke å holde konsentrasjon. Og sakte, men sikkert så fikk jeg liksom justert disse tingene. Og det var på skolen. Men den andre tingen, jeg må justere uroen, kaos i meg. Jeg skjønte jeg kan ikke ha det sånn som det her, for da ender jeg opp med å faktisk lykkes neste gang. Så da tenkte jeg, ok, sukker og den biten som jeg følte gjorde meg veldig sånn gira, det må jeg begrense litt. Og så må jeg være veldig aktiv. Jeg må få energien ut. Ellers så får jeg jo ikke sove når jeg legger meg ned. Igjen, alle disse tingene er jo nå råd som ligger ute på ADHD Norge, og som fagpersoner gir på ADHD. Det var litt tilfeldig at jeg hacket ut det på egen hånd. Men sørg for at du prøver disse tingene. Juster kosten, sørg for at barnet er aktivt, sånn at de får sove. Får de sove,
da begynner vi å snakke, altså. Da kan du få dramatiske endringer i kognitiv kapasitet. Og snakk med læreren. Utfordre barnet ditt med for eksempel, lærer du bedre hvis du tar notater? Får du med deg ting hvis du sitter bakerst? Eller burde du kanskje sitte foran? Og guide barnet ditt til å finne ut av det selv, og føle på en følelse som sånn, jeg ikke dum. Jeg får faktisk til. Ja, ok, du får til medium pluss, men medium pluss god stemning, hvis du egentlig i bånd, ikke sant? Så da skaper det en følelse og noe å strekke seg mot, som gjorde det mye lettere for meg. Og da kan det hende at alle disse symptomene veldig mye svakere. Så da kan det hende at du ikke trenger den diagnosen. Selv om du kanskje har den når det kaos i livet ditt, og du ikke gjør alle disse tingene. Og det tror jeg gjør ting litt enklere. Fordi det handler om følelsen av mestring for barnet ditt. Så når det gjelder barn og diagnose med ADHD, så føler jeg veldig ofte at det drevet av foreldre. Det jo ikke sånn at barnet sitter og det jeg har mest lyst på i bursdag i dag en diagnose. Det det jo ikke. Så la oss liksom være litt flinkere nå, at vi går liksom kollektivt i møte med dette her, og sørge for at vi backer og støtter barna våre til å komme gjennom disse tingene. Og så de som blir igjen og står igjen og trenger medisiner og disse tingene som har prøvd alt det andre og det funker ikke, det noe helt annet. Og da blir det litt sånn ryddere på toppen. Og da blir det litt plass til de som også har et voldsomt strev da, i dette her. Sånn at ikke vi som har et mediumstrev driver og spiser opp plassen til alle de som faktisk trenger kanskje ekstra oppfølging da. Det synes jeg også litt viktig, og jeg synes hele den debatten blir litt sånn tåkete. Det litt for mange populister som hopper inn i den ADHD-debatten, og nå det Kave, og så kranglet de med psykiaterforeningen, og så sitter jeg på siden og tenker sånn, dere voksne altså. Dere skjønner ikke konsekvensen av det dere driver og kåler med nå. Nå gjør dere folk sinna på alle sider. Dere gjør de som vil beskytte diagnosen sin og føler de virkelig har et strev og har fått masse hjelp med dette her, de blir sinna. Og alle de på andre siden som frustrert over at det for mange som får diagnosen, de blir sinna. Kan dere ikke bare slutte, liksom? Sånn at vi kan få lov å håndtere dette som voksne, da, tenker jeg. Jeg ser at mange av dere som lytter og ser på ikke abonnerer eller følger kanalen min. Hvis det gjelder deg, hadde det vært fint om du kunne klikke på abonner-knappen på YouTube eller følge-knappen på Spotify. Jeg setter også pris på alle som velger å støtte kanalen min økonomisk. Dette kan du gjøre både via faste månedlige trekk i PayPal, ved hjelp av Bitcoin eller Vipse til 806513. Du finner mer informasjon i beskrivelsen av episoden. Når dere vipser, kan du gjerne legge igjen en kort beskjed. Jeg ser navnet deres, men ikke telefonnummeret. Tusen takk for alle de hyggelige tilbakemeldingene jeg får, og all kritikk som konstruktiv. Tusen takk for all støtte. Jo, jeg tenker jo det, at vi må jo være voksne og skjønne det at ting ikke så svart-hvitt. For noen så fungerer medisiner, for andre ikke. Og jeg tenker jo det at medisiner bør jo være siste utvei når det kommer til barn og ungdom. For det jo faktisk amfetaminlignende stoffer vi gir de, og hvis man kan unngå det, så jo det det aller beste, tenker jeg, men det jo sikkert uenigheter der også. Men det jeg også tenker litt på jo at du var jo også kanskje litt traumatisert etter en del erfaringer du hadde knyttet til alkohol og rus og sinte voksne og sånne ting. Og et barn som har ADHD, og et barn som har en traumelidelse, de oppfører seg ofte ganske likt, så vi må ikke undervurdere at en sånn grunnleggende utrygghet og uro kan gi konsentrasjonsproblemer, kan gi en del problemer med å mestre følelsene sine og regulere følelsene sine, kan gi akkurat de samme symptomene som et barn som har en mer sånn medfødt nevroatypisk fungering da. Og så utvikler jo nervesystemet seg også gjennom oppveksten, basert på de erfaringene det barnet har inn i verden. Så det jo noe med det å ha to tanker i hodet samtidig, og ikke bare, putte det barnet i en bås for tidlig, og se litt hvordan har dette barnet det. Det utrygt, så må vi få det barnet mer trygt da. Og så trenger det ikke være sånne veldig tydelige traumer heller, for folk tenker jo det at
et barn som blir utsatt for vold og sånn, det jo helt opplagt at det ikke bra, men det at foreldrene litt sånn sinte, eller bare den trusselen om at nå kan det skje noe, nå har ikke jeg kontroll over situasjonen. Avvisning, som du sa. Avvisning, Uro. ja. At de har det psykisk vanskelig. At de emosjonelt ikke til stede. Det jo 1000 småting som kan skape disse mikrotraumene, som over tid, og vi forskjellige. Noen håndterer jo store traumer, og det går greit med de, og andre syns mindre traumer helt uhåndterbart. Det jo like subjektivt det som alt annet. Og litt sånn som du sier, la oss si da, at noen faktisk født forskjellig, og surprise, surprise, ja, vi jo født forskjellig. Ja. Så det jo endelig, nå snakker man om ting på et spektrum, ikke sant? Sånn at vi alle liksom lever på både autismespektret og ADHD-spektret, og så spørsmålet liksom, du der hvor dette ikke skaper noe som helst utfordring, og du ansett som normen, der hvor det flest? Eller du så langt ute på spektret at du en minoritet? Du av en, som du sier, neurodivergent, du litt nevrologisk annerledes. Ja. Det jo ikke noen tvil om at jeg det, men om det da skal labels eller ikke, det jo mye mer spennende samtale, fordi hvis det da medfødt, og har blitt forverret av traumer, eller om det bare fra traumene, og det nå har blitt sånn i din utvikling som barn, så sitter vi jo litt igjen med samme svaret. Det symptomene som viktige, og så gjør vi det vi kan for å prøve å håndtere de først, og så ser du hva du sitter igjen med. Ja. Det jo sånn vi burde håndtere alle andre ting også. Du tar jo og sjekker at det blir roligere og konteksten rundt, og du utforsker den før vi nå bare, nei, det det, steng, gå videre i livet. For det har også store konsekvenser å gi en så hard label til et barn og til en tenåring. Altså det å ha den merkelappen på seg, det kan være veldig ivaretagende for noen, ikke sant? Og tenke at ok, men jeg har ADHD, så det derfor jeg synes disse tingene vanskeligere. Sånn at det handler ikke om at jeg vanskelig å ha med å gjøre, eller at det noe sånn, hva skal jeg si, at jeg ikke får til ting fordi jeg uskikkelig eller noe sånt. Men på en annen side så kan den merkelappen kanskje også skape en del skam, bare sånn, men det noe galt med meg, jeg har dette her, og det ikke noe jeg kan gjøre noe med, og jeg kan ikke liksom, det bare sånn jeg og så blir man litt i det kanskje litt et offer også, og så skal man på en måte, hver gang man gjør noe, så skylder man på det, eller, ikke sant? Så du kan havne i 2 ulike grøfter, så det jo veldig sånn individuelt også, hva trenger det barnet å få den diagnosen, og måten den blir gitt på, måten det blir forklart på, og måten de rundt forstår det, har jo også ganske mye å si for hvordan det barnet har det med den diagnosen også. Nå du jo inne på hovedproblemet, ikke sant? Sannsynligheten for at alle de ulike faktorene som du peker på nå ender bra, veldig lav. Så kan vi ikke da heller gå about it på en helt annen måte, at det du forklarte nå voksenord. Det ikke sånn barn ser det. Det ikke sånn at et barn får en diagnose og nå tenker at livet bedre. De får en forklaring. Og om den forklaringen en label med masse attributter utapå, eller om den forklaringen symptomer, eller om den forklaringen bare her de trekkene du har som menneske. Igjen hvis vi snakker om autistiske trekk for eksempel da. Så må du jo ikke få labelen som barn for å få en forklaring. Men du kan forklare at du har dette trekket. Konsentrasjon du ekstra god på inn i noe, eller i mitt tilfelle ekstra vanskelig. Og så begynner du å få forklaringer på at det ikke noe galt med deg. Du bare en minoritet i form av hvordan hjernen din fungerer akkurat nå. Og her noen knep som kan gjøre at du i en kontekst hvor vi må være så normative, sånn som på skolen, hvor det blir veldig tydelig hvis du lever på en måte i utkanten. Det jo det handler om. Det derfor du trenger mestringsstrategier. Hvis vi ikke var pakket inn på skolen og følte oss annerledes, så hadde ingen brydd seg. Da hadde man bare vært. Ja, det så før man hadde skoler i det hele tatt, så var man bare med på å jobbe sammen med de voksne, og kunne jo være akkurat den du var, og trengte ikke være noe stort problem, men nå skal alle sitte stille og oppføre seg likt, og være lydige og flinke,
Og da det jo ikke alle som passer inn i det, da. Og noen barn ja, nettopp. Noen barn trenger å være aktive og leke kanskje litt lenger. Der vi forskjellige, og da sier jo skolesystemet at man skal jo prøve å tilpasse det og sånt, men jeg tror kanskje det litt vanskelig når det veldig mange barns hensyn som må tas. Du en lærer på 25-30 elever, lykke til da. Ikke sant? Altså vanlige foreldre sliter jo med 1 eller 2 unger, så skal du passe på 30, dette går jo ikke. Og du skal i tillegg differensiere, og tilpasse ulikt til alle i samme klasser, nei, slutt da. Så vi har altså lagt premisser som ikke funker, så det jo der man også kanskje må tørre å titte litt på det da, som du sier. Og så har man ikke tatt på alvor de 2 nye innsiktene som har kommet nå, med at dere kvinners på en måte første overgang inn i tenårene, som menstruasjon og disse type tingene, hormonendringer, kommer tidligere noen gang, og gutter senere noen gang. Kjempeproblematisk. Det vil si at gapet mellom gutter og jenter har økt, rent sånn biologisk. Dette problematisk, dette har vi ikke adressert engang. Og allikevel så går vi i samme klasse. Vi har ikke tørt å åpne boksen engang, med å tenke at kanskje vi skal gå et år tidligere, et senere, og heller ta det igjen. Altså, man har ikke liksom klart å tenke at det mulig å gjøre endringer her, som kan gjøre det enklere. Og da lager du veldig ugne forhold, altså. Og når vi nå ser at det veldig mye sinte gutter der ute som sliter, og mange, og igjen, ref ADHD-diskusjonen, det jo en forlengelse av den diskusjonen, så adresserer vi det ikke. Og når vi voksne ikke adresserer ting, og tør å stille ordentlige voksenspørsmål, og utfordre systemene våre, og si, dette tjenestenyttig nå for de endringene vi har sett? Eller det bare at vi må liksom tvinge det gjennom? Fordi begge strategier kan gå, ikke sant? En tøff tenåringstid må du tvinge deg gjennom, og så blir det bedre. Det vet vi. Men dette noe litt annet? Og i tillegg med mobiler, ikke sant? Ref det konsentrasjonsvansker. Ikke kom og fortell meg at en fagperson kan med hånda på hjertet si at de klarer å evaluere konsentrasjonsevnen til en 15-åring i dagens digitale verden. Da lyver du. Fordi da må du forstå hvordan de bruker digitale medier. Det kan fullstendig ødelegge konsentrasjonsevnen og har ingenting med ADHD å gjøre. Ikke sant? Nei, og det jo veldig skummelt. Bare det barn som ser på de seriene hvor ting går så sinnssykt fort, ikke sant? Som trigger egentlig alarmen i hjernen til disse barna, hvor det masse farger, masse stimuli. De blir jo overstimulert av en del av de filmene de ser på, og det tenker jeg, det gjør jo noe med kanskje utviklingen av nervesystemet til disse barna. Så vi må ikke undervurdere muligheten for at det å se på en del av de tingene barn ser på, at det påvirker egentlig hele konsentrasjonen og utviklingen av den opp igjennom, da. Selvsagt, det bare å spørre en lærer det. Hvordan det nå i forhold til for 10 år siden? Altså, vi så Pearl Harbor på skolen, altså. Det en 2,5 times film uten pause. Det går ikke nå, ikke sant? Så man må også ta inn at det har skjedd noe her, og så tørre å ta den voksensamtalen, da. Som vi sier, og igjen da, nervesystemet, sånn som du sier, hva skjer når man holder på sånn? Jeg hadde en helt nydelig liksom, dybdeforklaring, nettopp i hverdagssyken, hvor vi hadde overlegen på Ullevål, som har jobbet med det i 20 år. En sånn superpositiv nerd da, på nervesystemet. Elsker når jeg lærer noe som hjelper meg å plassere den siste forklaringen som jeg trengte på noe. Og da sa han jo også at veldig mange av oss glemmer at når vi, som du sier, hele tiden trigger alarmberedskapen, så jo den på-delen, altså den sympatiske delen av nervesystemet, på. Den jo der for at vi skal hente ut kapasiteten vi har, og få til noe. Det energipumpa, liksom, som trigger det da. Får tak i energien. Og det jo det som kanskje den store misforståelsen her, at når det blir overbelastet hele tiden, så sier det seg selv hva som skjer hvis noe på hele tiden. Til slutt så begynner det å malfunction. Det begynner å slutte å fungere. Fordi den andre flyten som ment til å balansere det, parasympatiske hviledelen, den ikke på nok til at den aktive får hvile. Og det der vi har bommet litt, føler jeg. Fordi vi snakker som om at det mulig for et menneske å ikke ha energi. Eller en tenåring. Vi 24-timersvesener. Hvis du sover og spiser mat, så har du energi. Det ikke liksom sånn det funker. Du kan ikke våkne opp som en 15-åring og ikke ha energi, hvis det ikke har skjedd noe dramatisk.
Men du kan våkne opp som 15-åring, eller som 35-åring for den saks skyld, og ha et sympatisk nervesystem som ikke funker. Og da får du ikke tak i energien. Og det en helt annen ting å fortelle seg selv. For da forteller du ikke til deg selv, som han sa, at du ikke stoler på deg selv. Hvis du sier 'jeg har ikke energi', da sier du egentlig underbevisst at det noe galt med meg, ref det du sa. Mens hvis du sier 'nå har jeg overbelastet stresssystemet mitt', så nå får jeg ikke tak i energien. Det en helt annen setning. For da sier du bare at 'nå må jeg hvile litt mer', og så skrur det seg på igjen. Fordi det gjør det. Dette jo sånn det funker. Og plutselig så det ikke en så langsiktig ting da. Du vet at det mange som sliter med å få barna sine tilbake på skolen, eller få barna sine til å ønske å gjøre noe. Det henger jo sammen med det du sier, den ekstreme overstimuleringen av nervesystemet. Om det sosiale medier, eller om det YouTube, eller gaming, eller skolesituasjonen, fordi de redd, sånn som jeg var. Det litt same. Nervesystemet ditt fører ikke logg på om det sosiale medier, eller om det fordi du utrygg hjemme, eller på skolen. Den enten på, eller så den litt av og på, som den helst skal være. Og der tror jeg at den bitte lille innsikten der kan gjøre det veldig mye lettere for foreldre. Både for seg selv, og ikke være redd for at det noe galt med barnet ditt. Ikke sant? Du får ikke utbrente 14-åring, det finnes ikke. Ikke sant? Så da må man også tørre å si, da det noe med måten barnet mitt lever på, som gjør at det for mye på i nervesystemet her. Og så må du finne ut av hva det og så må du hjelpe barnet ditt til å skru på flyten. Og så kan du da stole på at barnet ditt kommer til å håndtere hva nå enn de står i, veldig mye bedre enn hvis denne her går og overfunksjonerer hele tiden, fordi da går det også ut ved søvnen da, ikke sant? Surprise, surprise. Som gjør at da det ordentlig katastrofe, ganske fort. Og hvis du plutselig nå tar med ungen din til en fagperson, etter, som i mitt tilfelle da, si det var 10 år da, ikke sant, i utfordringer og alarmberedskap, og dette var jo ikke sosiale medier sin skyld, og så var det litt gaming du rømte inn i, og litt inntrykk og litt andre ting som gjorde at jeg hvilte ikke så mye, og ja, han har jo så mye energi, han hadde hovedungen, så han trenger jo ikke hvile, ikke sant? Surprise, surprise, ta med meg da til fagperson, da slår du høyt da, på alle skalaer. Sover ikke, veldig urolig, masse trøbbel på skolen, får ikke dette til, klarer ikke å konsentrere seg, skravler hele tiden, funker bra på podcast, ikke så mye på skolen, lager kaos. Da har du tikket av 1000 ting allerede da, ikke sant? Nå det veldig lett å bli judged, i stedet for at noen begynner å spørre deg om, vent litt rann, hvordan egentlig flyten i nervesystemet ditt, og hvordan konteksten rundt som påvirker den flyten? Mer spennende samtale, tenker jeg. Ja, helt enig. Men tilbake igjen til det du snakket om, det der med gutter og jenter, at vi forskjellige. Jeg tenker at jeg opplever nesten det at den likestillingstankegangen noen ganger kan skape litt problemer også, fordi på en måte så kunne man jo teoretisk sett tenke at man skulle hatt gutteklasser og jenteklasser. Ikke sant? Det jo noen land som har det, land som vi egentlig ikke liker å sammenligne oss med når det kommer til likestilling. Men på den annen side så tenker jeg at det kunne jo kanskje egentlig økt likestillingen, fordi da tar du hensyn til guttas behov for seg og jentenes behov for seg, teoretisk sett da. Sånn at begge kjønn blir litt bedre ivaretatt, kanskje da, ikke sant? Fordi nå det jo noen som legger vekt på at gutta taper på skolen, ikke sant? Det har vi gjort siden jeg gikk på skolen, det litt viktig å ta med. Ja, lenge før forskjellene ble større kanskje, men samtidig, vi må jo anerkjenne at gutter og jenter forskjellige, og har alltid vært forskjellige. Og så selvfølgelig, så det jo sånn at det jo større forskjeller innad i gruppene, altså innad blant jenter og gutter enn mellom gruppene, men så må vi jo anerkjenne at det en forskjell der. Sånn at man må jo prøve å hensynta både guttene og jentene, men det blir jo nesten litt sånn skummelt å skulle begynne å liksom drive en sånn segregering også, ikke sant? For at vi likeverdige, men så det jo noe med det anerkjennende, vi har ulike behov. Ja, men hva har det med verdi å gjøre? Det jo her vi roter oss bort, ikke sant? Nettopp! Det har jo ikke noe med verdi å gjøre, å anerkjenne at det forskjeller. Men det liksom do if you do and do if you don't, ikke sant? Eller motsatt her. Det jo det at, som du sier, fordi, ref meg selv da, jeg følte meg nok mer på deler av meg, nær jentene, i måten jeg hadde det inni meg og sto i ting og følte ting og snakket om ting,
Og på andre områder, sånn som det med uroen og slite med å sitte stille og sånn, mer som en stereotyp gutt, ikke sant? Så problemet jo at selv om vi hadde segregert, så hadde det fortsatt vært en hel haug med folk som hadde syntes det hadde vært fryktelig vanskelig, og følte at det var feil. Og det som jeg mener viktig at du sier, og som vi har rotet oss litt bort i likestillingen, at en del av likestillingskampen handlet plutselig ikke om at vi skulle ha like muligheter lenger. Det handlet om at vi var like. Og det kan like mye være menns feil at vi havna der som kvinners feil, på en måte, fordi det ble en diskusjon som var at ja, men hvis du skal ha lik lønn, så må du få til det samme som meg. Og så begynte man å sammenligne effektivitet. Og så skulle vi plutselig late som at kvinner ikke fikk barn, og så skulle vi late som at kvinner ikke hadde syklus, og så skulle vi liksom da ble en effektivitet målt som om at det var en AI-robot som gjorde jobben din. At du leverte samme output hver dag, fordi menn har 24 timers syklus. Så det ble bygd på bakgrunn av hvordan vi jobba. Men det jo ikke sånn samfunnet eksisterer lenger, for det var jo relevant når vi måtte ut og bruke kroppen. Da var dette konstruktiv måte å måle på, ikke sant? Mens nå det jo veldig mange av oss som har kognitive jobber, hvor dere outperforming gutta by a mile, hvis du ser på skolen, ikke sant? Og mange jobbene også krever emosjonell, sosial intelligens. Igjen, kvinner outperformer menn by a mile. Så den fordelen biologisk menn hadde med liksom den fysiske styrken og 24-timersklokka, at man kunne liksom være stabil, så skal vi kalle det, den jo ikke relevant i store deler av arbeidslivet lenger. Så jeg tror det var mer nyttig nå å snakke om vi forskjellige, men vi skal ha like muligheter, og annerledesheten skal lønnes likt. Så det at du bidrar på en måte som kanskje litt mer sånn her, gjennom måneden, men i slutten av måneden så har du levert det samme som meg. Men jeg leverte litt mer sånn her. Men resultatet det samme, totalt. Ergo samme lønn, selvsagt, for samme stilling, ikke sant? Ref psykologspesialister, for eksempel. Og da blir det jo mye mer interessant, fordi som du sier, når vi da skal titte tilbake på skoleverket og skolen, så må vi tenke som jeg sa, skal vi investere i barna våre? Kanskje vi må ha 2 lærere per klasse da? Å nei, det kommer til å koste milliarder! Nei, det kommer til å spare milliarder, folkens, ikke sant? Fordi hvis vi klarer da å mestre dette på en måte som gjør at folk kommer seg bedre gjennom, hei og hå hvor mye utfordringer vi sparer oss. For de fleste utfordringene jo en grunn til at dere psykologer spør om barndommen, ikke sant? Det jo der det starter. Problemene begynner her, og de setter seg. Så jeg synes vi i Norge så utrolig uambisiøse, og helt sånn ute av evne til å klare å sette ting i kontekst, og tørre å tenke investering her, om det i livsmestring på skolen, eller om det i flere lærere, eller bedre læringsforhold, lik masse spart borti her. Og vi driver faktisk Norge AS, vi driver ikke Norge Skole AS, så hvis budsjettet ditt blir større, men budsjettet mitt bort på helse blir dobbelt så lite, sånn at vi sparer 50%, så skal ikke jeg nå få gullmedalje fordi jeg var han som sparte 50%, og du skal få kjeft fordi budsjettet ditt ble 25% dyrere. Det her vi roter det til. Og da hadde det jo vært veldig mye mer gøy. For da føler folk, ref det vi sa i sted, hva var mitt hovedproblem som barn? Fascinerende at det plutselig henger sammen, og ADHD-erne et play igjen. Det var at jeg følte at mitt narrativ ikke hadde plass. Jeg vokser opp sånn, søstera mi vokser opp sånn, jeg får ikke lov å si det eller føle det jeg føler. Det akkurat det samme som resten av dere som jobber i systemet, og alle de, jeg har jo snakket med flere 100 fagpersoner på hverdagssyken, alle sier det samme. Det funker ikke. Og man føler ikke at det man ser og føler lov å si, fordi det ingen som rydder opp i det likevel. Så da går man liksom rundt med den samme følelsen som jeg hadde da, og det at det ikke plass til deg og det du føler og ser. Så da må du enten bare holde kjeft og fortsette å jobbe, og prøve å være 24-timers menneske, eller så må du bryte ut av det og starte enkeltmannsforetak. Og igjen, da blir det polarisert. Vi vil ikke ha en verden hvor folk velger mellom å stå i noe som de egentlig ikke vil være i, eller leve drømmefrihetslivet her borte, fordi da har du ikke noe samfunn. Det ikke noe samfunn, det der.
Samfunn hvor det en symbiose mellom ting, og hvor vi faktisk i relasjoner. Ikke sant? Og det jo det vi faktisk ser i Norge nå, hvis vi sammenligner oss med andre land. Jeg kom nettopp tilbake fra Kanada, hvor det var 47 land representert på den store digital psykisk helsekongressen der borte. Og det så mye andre land gjør bedre enn oss. Og alle de landene klar over at det community-biten i samfunnet som hovedrotårsaken til problemene våre, i tillegg til digitalisering og det vi snakket om i sted. Så løsningen ligger i bygge mer og sterkere relasjoner og arenaer hvor vi mer sammen. Det de alle enige om. Og de gjør det så mye bedre enn oss. Da snakker vi liksom om land som Singapore, Sør-Korea, New Zealand, Australia, Kanada, men også land på kontinentet som har mye sterkere relasjonsbaserte samfunn selvfølgelig, med Kenya og Sør-Afrika, Zimbabwe, Nigeria, altså. Hvorfor kan vi ikke skru på 4% ydmykhet og tenke at kanskje vi nå skal innrømme at dette ikke går så bra? Og begynne å titte litt om det noe vi kan endre på? Så kanskje vi kan få det til? Ja, kanskje arbeidsledigheten blant unge og ikke minst uføregraden i befolkningen, at de kunne fått det ned, og tenk hvor mye vi ville spart på det, å ha flere ute i arbeid som betaler skatt. Altså det hadde jo vært gull å få endret på det, og da vil vi ha mer penger da, til skole og til lærere, ikke sant? Så det den der hva skal jeg si, den omstruktureringen, det tar jo litt tid, man må jo da først investere i skolen for at man skal se at det lønner seg i den andre enden da, ikke sant? Og vi har jo de penger. Vi en av de få privilegerte land i verden. Vi har de. Ja, vi sender det jo til klimakvoter i Zambia. Vi gjør jo det jo, men vi har dem jo. Vi har verdens største fond. Det hadde vært så litt av det fondet å gjøre det jeg sa nå, i 5 år. Du kunne til og med sagt med 5-årsprosjekt, med forventninger. 5 år, investere i skole, og i psykisk forebygging, skal føre til, om 5 år, sånn gevinst. Det sånn Anders Lie Brenna tenker, han var jo her og snakket også litt om det med selvmord og sånn, at det en investering og ikke en utgift. 100%. Ikke sant? Så det jo litt sånn viktig å tenke på, og de temaene vi har snakket om her i dag, jeg har jo hatt andre gjester her. Altså, jeg vil jo si det, på YouTube så har jeg laget sånne spillelister. Så en spilleliste som heter selvmordsforebygging, en som heter psykisk helse, og så har jeg jo masse samfunnsaktuelle og politiske ting oppe også. Så bare sånn et lite tips der. De tingene, det med skole og det med selvmordsforebygging i skolen har jeg snakket med Anne Marie Ulvolden om, og første episode av podcasten min handler jo faktisk om det med selvmordsforebygging, og der kom jo da en som doktor i suicidologi, og forteller jo egentlig utifra et faglig perspektiv da, det med lyn fra klar himmel selvmord, som du nå har utdypet veldig bra her i dag, med å si noe om hvordan du opplevde det fra innsiden, ikke sant? Det med det korthuset som raste. Så veldig mye bra du har sagt her i dag, og Hverdagssyken, veldig bra podcast. Du har jo masse spennende gjester som forteller om mye. Det noen av gjestene våre som kommer litt sånn her også. Det jo det som gøy når vi finner bra folk. Ja. Så har man jo en tendens til å finne dem på andre steder også. Og så sier man jo alltid ting litt annerledes. Du stiller litt andre spørsmål, jeg stiller litt annerledes. Det derfor det gøy å høre de flere steder også. Ja, men det noe mer vi burde... Vi har jo vært innom mye spennende her, både når det kommer til psykisk helse, selvmordsforebygging, snakket om ADHD, og hva som ligger liksom bak ditt engasjement knyttet til alle disse temaene. Noe som kanskje spennende da, å runde litt med, det jo hvorfor plutselig synes jeg det var spennende med det digitale. Altså hele det vi jobber med jo digitalt, treff den kongressen i Kanada som jeg var på, som også var veldig spennende å se hva andre jobber med rundt omkring i verden. Og det jo den biten at selv om vi mener at mye av det digitale har vært med å bidra til veldig mye av problemene her, så det jo noe også her. Så det også noe med det å møte litt sånn realiteten i øynene, og tenke at dette kan også være gode ting. Så hovedgrunnen til at Human Aspect et digitalt videobibliotek,
og Hverdagsyken digital, og Snakk med Silje digital, og at vi liksom lever i et digitalt audio-video-space, jo fordi at hvis vi klarer å fylle den tiden vi bruker på det, som du og jeg også brukte når vi vokste opp, når vi så på TV og spilte spill og gjorde andre ting, så kan det hende at vi får trigget ut mer av den fysiske aktiveringen som vi snakker om. Hvis jeg klarer å deale med isolasjonen og angstsymptomene mine, eller depresjonssymptomene mine, som isolerer meg, eller bare gjør at jeg kanskje ute og lever livet mitt, men jeg har egentlig quiet quit, så jeg bare inne i huet mitt uansett. Så jeg venter egentlig bare å komme hjem. Det jo det vi prøver å få tak i. Fordi du får ikke tak i alle disse menneskene som står i denne isolasjonen og ensomheten ved å fly rundt og knakke på dørene som i gamle der. Du kan prøve på det, men da må du kjenne dem veldig godt. Så vi prøver jo å finne mange av disse menneskene inni disse lommene som de gjemmer seg da, og prøver å få ut følelsene sine, eller undertrykke følelsene sine, for å se om vi får en aktivering i dem. Og digitalisert levd erfaring jo bare en digital versjon av noe dere i psykologi har drevet med i alle år, å bringe inn folk i en gruppesetting med tidligere folk som har slitt med rus, og sier, her møter Jimmy, han sto i det dere gjorde før, nå har det gått 10 år, og nå skal han fortelle om hvordan han har det nå, sånn at det motiverer dere andre, og føler at det mulig. Det har man digitalisert, sånn at det tilgjengelig 24/7, og på veldig mange temaer. Og også da fra over 100 land. Refte jeg sa i stedet med at vi ikke skal gå og tro at vi vet alt best, ikke sant? Det eneste vi egentlig best på i Norge ski, og det bare fordi det så mye snø her. Men det litt fint å tenke at det å hente inspirasjon fra hvordan andre har løst det i samfunn som annerledes enn ditt. For noen ganger så tror jeg vi tenker sånn, nei, jeg må se på et intervju, og det på norsk, og det må være med en norsk person som skjønner DPS og alt dette. Nei, kanskje du skal se på et intervju med noen som hadde samme utfordring som deg, i Zimbabwe, og se hva var det som funket for dem, for å se om du finner noe inspirasjon som kanskje ikke det første du hadde tenkt på. For de sier at det som funket best for meg, det var i kirkemiljøet for eksempel, for der har jeg fellesskap, og jeg har 2 som jeg kjenner som jeg snakker med når seremonien ferdig. Og så snakker jeg med de 3 timer etterpå, over en kaffe. Så blir det sånn, når var det jeg snakket 3 timer med noen jeg liker å snakke med sist, uten en tidsplan? Og så kan det hende du kommer frem til det flere år siden. Og da kan det hende at du skjønner at måten du lever på kanskje ikke så konstruktivt for å prøve å komme deg ut av dette da. Så kan du gjøre bittesmå endringer fordi du var inspirert av noen som lever i et annet samfunn. Og det det jeg synes kanskje litt morsomste med det digitale, at da blir ting tilgjengelig som egentlig langt unna. Og poenget med det ikke at du skal nå drodle rundt i din egen isolasjon og bare bo digitalt og gjøre alt her. Vi tror ikke dette det eneste svaret. Jeg tror Human Aspect, Snakk med Silje og podcaster og alt en aktivering, en aktivator som skal få deg til å ønske å gjøre endring, ønske å søke kunnskap, og så gå ut og gjøre mer av de tingene som vi mener bra for deg da, i den fysiske verden, på en måte. Så jeg tror det også litt viktig å si, i ref det at det igjen polarisering mellom det digitale og det fysiske, ikke sant? Hvor noen sånn antidigital, og ellers noen halleluja-digital, som om at AI-chatbot eller psykolog skal nå redde livet til alle, ikke sant? Det stemmer jo ikke igjen. Polarisering eksisterer egentlig ikke. Det mennesker som har skapt. Mesteparten av oss lever en eller annen symbiose inne i midten her. Så prøv å utfordre alle de rare tingene du hører der ute, og se heller om det noen av de tingene som kan fylle litt ditt rom da, både det digitale og det fysiske. Så må du tørre å ha litt meninger om hvor mye skal du ha hver. Funker for deg. For det noe med det at hvis det digitale kan motivere deg til å få et community for eksempel, hvis det kan hjelpe deg til å komme deg ut av isolasjon for eksempel, når du først isolert så det jo vanskeligere å komme til en psykologsamtale enn det å for eksempel gå inn på Human Aspect og få inspirasjon fra andre som har hatt det tøft og som har kommet seg videre, ikke sant? Så det jo ikke sånn at alt digitalt feil eller sånn. Men jeg må jo bare si det at jeg veldig glad for at jeg ikke vokste opp i den digitale verden vi lever i dag. For da jeg var tenåring, så hadde nok ikke jeg klart å regulere bruken av TikTok og sosiale medier, og det jo så avhengighetsskapende. Jeg merker jo som den voksne meg har problemer med å begrense mobilbruken. Og spesielt når det vanskelig. Ja. Ikke sant? Når man har det emosjonelt vanskelig. Jeg jobber med det her. Det gjør du også. Jeg synes det vanskelig.
Jeg er überbevisst på det. Jeg synes det er vanskelig. Ikke fortell meg at du mener at en 13-åring skal regulere det selv. Så der er det noen voksensamtaler som igjen må tas, som jeg er veldig glad for. At det nå fjernes fra skolen. Igjen de skolene, vi kjenner jo de som startet det i Norge, på Rennesøy, ungdomsskole. Alle resultatene er bra. Ungdommene vil ikke ha det tilbake, foreldrene vil ikke ha det tilbake, mindre mobbing, bedre akademiske resultater, og så videre og så videre. Det er ikke lenger en diskusjon om det er sunt eller ikke, uansett hva en eller annen hypa AI-tech-gründerpappa tenker. Det er ikke bra, og det er bedre uten, også på alle de tingene du tror ikke er bra. De har også de samme teknologiske ferdighetene, så det er heller ikke en sannhet. Men Nei, de trenger ikke å lære det på skolen. Nei, og igjen, det handler tilbake om det med nervesystemet, som vi sa i sted. Du blir ikke flinkere av å gjøre noe for mye. Sant? Vi har en kapasitetsgrense, vi mennesker, på hvor mye vi kan gjøre noe. Så igjen, det er ikke en sannhet at du blir flinkere hvis du dundrer rundt på Chromebooker på skolen, og så har du PC hjemme og Mac'en og mobilen eller klokka. Det er ikke sant. Det er for mye. Men du må også tørre å diskutere, som vi sa, vi skal ikke tilbake til steinalderen. Så igjen, tål å ta en diskusjon som handler om, ok, det er ikke lov der. Hvor skal aldersgrensen være på sosiale medier, og hvilke sosiale medier er det vi egentlig snakker om? Så hvis det kanskje da er TikTok, Snapchat og Instagram, som er de mest, igjen, overstimulerende hype-plattformene, men det betyr jo ikke at de ikke kan bruke YouTube, eller kan bruke en annen plattform da. Ikke sant? Så igjen, tør å ta disse dialogene da. Vi må ha voksensamtalene på samfunnsnivå, og så må du også ha voksensamtaler hjemme. Og da tror jeg vi kan komme en vei hvor vi ikke igjen skal gjøre det så polariserende. Det handler ikke om å hate mobilen eller alt tech, eller å elske det for alt i verden og tro at foreldre skal erstattes med en robot, liksom. Det må gå an å ha samtaler som er et eller annet sted i midten, da, tenker jeg. Fordi da tror jeg vi kan håndtere disse tingene, da. Fordi igjen, det er visse ting vi ikke trenger å diskutere lenger. Og det er litt for lett å havne i et ekkokammer og tro på sannheter som ikke er sant. Og det synes jeg er litt skummelt, at det er så lett å bære en sannhet gjennom samfunnet hver dag, på jobb, hjemme, og så blir ikke sannheten din utfordret da. Det var det jeg likte best med det samfunnet som jeg husker før. Jeg er en påståelig kar, jeg har ment masse greier som ikke er sant, titt og ofte, men jeg har alltid blitt utfordret. Fordi avisa var avisa, det var den samme avisa for alle. Så der plutselig så jeg noe som var motsatt av det jeg mente. Jeg var på skolen, så da noen ganger var jeg enig, andre ganger var jeg ikke enig, så igjen, jeg ble utfordret. Jeg hadde venner som ikke var akkurat som meg, så noen av dem var uenige med meg, andre var enige, og vi diskuterte jo. Da sa ikke jeg, fuck deg, jeg blokker deg, og vi snakkes aldri igjen. Hvis vi var uenige, da var vi fortsatt venner i morgen. Og det samme var på jobb, når du diskuterte til lunsjen. Da var det politikk, og det var fotball, og det var... Vi har jo alltid diskutert ting hvor vi har vært uenige. Men nå overisolerer vi oss fra uenighet. Livsfarlig. Ja, vi tåler ikke å bli utfordret, virker det som. Altså at det er sånn, nei, jeg har rett, og sånn er det, og så er det sånn at man identifiserer seg så veldig med meningene sine, og tenker, men det er jo noe som flyter, jeg kan endre meninger når jeg blir utfordret, ikke sant? Det skal vi jo. Det var nydelige ting som ble sagt, vi har teammøter hvor vi noen ganger reflekterer over ulike ting da. Og så sa hun en at hun hadde alltid følt at det som var å være voksen, var å stå fast i meningen din og mene noe det samme hele tiden. Ikke sant? Og så hadde hun en far som var veldig flytende og som endret mening, og det irriterte henne noe fryktelig da. Ikke sant? Du er ikke voksen, ikke sant? Du føler deg som barn holder på. Vi vet jo ingenting, så det mener det en dag og noe annet neste dag. Men når hun selv ble voksen, så ble hun sånn, faren min hadde jo rett. Det var han som var voksen. Han hadde fortsatt opprettholdt det at han kan endre mening. Som du sier, hvis han får ny innsikt, eller nye opplevelser, så var plutselig ikke det sant lenger. Da bytter vi. Da står du ikke fast ved at jo, sånn er det, sånn er samfunnet. Ikke sant, sånn som bestefar, du skal spise løk rett på skiva, og sånn er det bare, ikke sant? Kanskje ikke du skal det, jeg er allergisk mot løk, kanskje det var en grunn til det, ikke sant? Så jeg tenker at det er veldig, veldig, veldig sunt å tørre å endre mening. Og hvis du vet at du kommer til å endre mening, og du vet at all forskning kommer om 10 år til å være usann, så kanskje ikke det er så påståelig når du tasser gjennom verden heller.
Nei. Kan være nyttig. Jeg skulle ønske noen sa det til meg for 20 år siden. Da var jeg på Ikke stål. sant? Ja. Nei, men så bra. Det har vært veldig interessant å snakke med deg i dag. Samme. Og ja, til dere som ser eller hører på nå, vær så snill, kan dere gi meg en stjernevurdering? Det hadde vært fint. Jeg blir ja. Ja, jeg blir 5 stjerner, ja. Nei, jeg faktisk, nå har jo den Google-kontoen min har jo blitt angrepet av troll. Så det er noen som Ikke norske tussetroll fra skauen, men da internettroll. Internettroll, ja. Som er litt sånn uenig med meg, da. Om noen ting. Som har gitt meg en del 1-stjernevurderinger. Men det er ikke så nøye da, på Google for så vidt. Men, det gir jo bare oppmerksomhet. Ja da, og jeg har jo mange ulike plattformer, men du trenger litt stjerner, er det du sier? Det hadde kanskje ikke vært så dumt. Neida, jeg må jo ikke bry meg for mye om det for så vidt. Men jeg er jo både på YouTube og Spotify og på, hva heter den der plattformen iTunes, er jeg vel, og jeg er jo egentlig overalt. Så der hvor du hører eller ser på meg, så kan du jo eventuelt gi meg en stjernevurdering. Så får du ha tusen takk da, for at du ville komme hit til Snakk med Silje. Takk for å bli invitert til din hyggelige terapeutiske stugge. Det var koselig det.